Kjør. 50. 4 høyre, ekstra lang. Grønn. 5 venstre, lang. Grønn. 100. Bom. 3 høyre. 2 høyre. Nei. Det er 200, mener du. 4 venstre. Nyper 3. 3 høyre. Over grønn. 100. 4 venstre. Nyper. Det er der borte. Ah, ja. 4 venstre nyper. Ja. 100. Ja, over. Ja. 100, ja. Lite grønn. 5 venstre. 150. Ja. 4 høyre. 4 venstre lang. 3 høyre. 6 venstre. 100. Grønn. 4 venstre. Bro. 4 høyre lang. 100. 6 venstre. 100. Grønn. Varning. 2 venstre. 3 høyre. 4 venstre. 4 høyre bro. 2 høyre lang. 2 venstre. 6 venstre over grønn. Gnist. Kings. Kings. 100. Grønn. 100. 4 høyre. Lite grønn. 4 venstre. 4 høyre. 3 høyre. 3 venstre lang. Pust litt nå. Og så etter denne så leser du videre. 3 venstre lang. Ja, nå ja. Og så kort. 3 høyre. 3 venstre. 2 høyre lang. 3 venstre. Ja, det kommer her. 4 høyre. Nyper. 5 høyre. Oi! 4 venstre. Kort. 6 høyre. Og så omgående. 3 venstre. Ja, det var der. Og så 4 høyre kort. 4 høyre. 3 venstre. 4 venstre. 3 høyre. 2. 2 venstre. 4 venstre lang. Det er 5 venstre, mener du? Den kommer nå etterpå. 5 venstre. Mål. Det var litt for kart og kjapt der også. 4 venstre. 3 høyre lang. Det gikk bra.